det er veldig hyggelig og fint for meg å være her på et så veldig hyggelig og fint arrangement. Det synes jeg er veldig hyggelig og fint. Vi kjenner alle klovnen, så er veldig blid på utsida, men inni så skjuler det seg en redd liten gjøkunge, så veldig usikker på, skal jeg stå her, skal jeg stå der, skal jeg, hva skal jeg si det sånn, så man blir jo helt tusset til knotten og sånt, så det, og believe me, I know. Jeg har en fortid. Jeg har en fortid som jeg ikke er stolt over overhovedet. Jeg har testet materialet. Jeg har eksperimentert med mer eller mindre dårlig vitsepoeng opp gjennom årene, og det beklager jeg for de som har måttet bivåne. Jeg sliter jo fortsatt, jeg må si det. Jeg sliter. Jeg hadde en veldig lei episode på Vestlandet på offisielt oppdrag. Da hadde, ja, jeg rev av meg en ordentlig dårlig timer plompis, rett og slett. Den falt helt på steingrunn. Det var, men ja, til mitt forsvar, det var da åpningen av siste tunnelen i et trekantsamband. Ja, og ordføren står der og sier sånn, herved erklærer jeg tunnelen åpnet, opp og det smeller fra unge lovende seg som hushas over ura, og det var ikke morsomt. Ja, det var ingen som lo. Håkon lo litt når vi kom hjem, men det var bare for at jeg...